ikke opp i midtbanen i det hele tatt. Ja, fint, kom igjen da. Du har sin fine, du ligger bare med, to penger, det ikke noe problem. Begge to kan ikke komme imot! Thank you.
Da stiller vi opp! Bare gå inn sentra at dere har slått sine! Maja! Men Ingrid Nordbø! Hvor er du? Nei! Det er jo Ida! Ja, men nei! Du vet hvor du skal den! Det er ikke noe jobb enn det! Thank you.
for lange avstander, jenter! Ingrid og Maja, det enten skal vi stå så høyt, så må vi få med resten av lagdelene. Det alt for stor avstand. Thank you.
Thank you.
Emilie, du må hjem her. Come back!
Ikke fort tilbake igjen! Kan vi ikke vinne og du eller da? Stå!
dommer. Ja, men hun holder jo først! Spissen holder jo bak! Ute! Slapp av du da! Slapp av du!
Thank you.
kjører den litt. Thank you.
kjør! Yeah.
Thank you.
Dommer! Bytte!
Blåse her oppe nå. Blåse her oppe. Fiskebra! Ja, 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 ja,
Bra, Tonje. Bra, Malin! Så vinner vi den! Det en bra touch, Malin. Kom igjen da. Full for nå. Kom, kom, kom. Send deg vei, send deg vei! Kom igjen, se! Kom igjen, fløtt opp. Kom igjen, tempo. Kom igjen, kjør! Inn og bak, Malin, inn og bak! Morning.
kan ikke. Spill up the box! Thank you.
Nei, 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 nei. Gå! Takk for kampen.